Men det jeg lurer på, det om dere gleder dere til jul? Ja, veldig. Min jul, Eliana. Gleder du deg til jul? Nei da, det ikke det. Si hva det en kanin. Du må se. Det er en kanin. Det er riktig det, det en kanin. Hvorfor kan ikke vi lage den kanin der? Men jeg, men det er Isabella. Der. Det er der vi skal ha kaninen. Hun må bli litt vant, Isabella. Hun ikke så vant med dyr enda. Kan du ta den? Jeg kan holde den. Der skal han bo. Å nei! Raimond! Den ble gjort her, og hold i den.